Hei og velkommen til Visma.net Payrolls YouTube-kanal. Jeg heter Josh, og i dag har jeg gleden av å presentere en ny feature vi har i Employees, som vi kaller for Data Import. Data Import vil gjøre det mulig for at man kan bruke en fil til å oppdatere flere ansatte samtidig. I første omgang vil dette hjelpe med onboarding og opprinnelige feriesaldoer, og etterhvert vil det utvides til å gjøre andre nyttige oppdateringer i Employees, Calendar og i Payroll. Man finner Data Import i Employees. Nederst til venstre. Klikker du på masse oppdateringer der, så vil du få en pop-up, og da kan du velge opprinnelige feriesaldo. Nå har du kommet inn til oversiktsbildet av Data Import. På toppen ser du to muligheter her, en for inngående feriesaldoer og en for å oppdatere lønn. Det er her man kan velge hvilken type import man skal gjøre, eller endre den typen man skal gjøre. Under vil du se en oversikt over alle importene som har blitt gjort tidligere. Det går også an å hente ut en status på hver enkelt av å klikke på den linjen. I dette tilfellet ønsker vi å endre på inngående feriesaldoer, så vi klikker på knappen øverst til venstre. Nå kommer man til det første steget i wizarden. Der har man velger en fil som inneholder informasjonen som du ønsker å oppdatere. For at filen skal kunne leses inn på riktig måte, så må det være i riktig format. Vi har to maler som man kan laste ned. En som inneholder informasjon om de ansatte, og en som er helt blank, men med riktige kolonner. Her viser vi et eksempel på hvordan malfilen som inneholder ansatteinformasjon ser ut. Når du åpner malen, ser du en Excel-fil som har alle de ansatte i selskapet som er aktive, i riktig format, med de riktige kolonnene ovenfor. Det du kan gjøre nå er å redigere hver enkelt linje og verdi som må oppdateres. Du kan fjerne de ansatte som ikke trengs, for du skal lagre filen og kjøre en ny import. Når filen er klar, kan du gå tilbake til Data Importen og begynne å importere filen. Når filen er behandlet, vil du få en oversikt over informasjonen som var i filen, som vi skal importere. Her ser du summeringer under hver kolonne hvis du trenger å ta en sjekk på at verdiene stemmer. Dersom du finner en verdi her som må endres, er prosessen som følgende. Du må tilbake til Excel-filen og lagre endringen der. Så kan du komme tilbake til Data Importen og kjøre Importen på nytt. Etter du har kontrollert at alt ser greit ut, kan du bare trykke på Import-knappen. Etter du har trykket på import-knappen vil systemet begynne å prosessere alle endringene dine i bakgrunnen. Denne siden vil oppdateres fortløpende, og du kommer til å se at det antallet som er prosessert vil justeres etter hvert. Til slutt vil du få en oppsummering over importen. I dette tilfellet har vi prosessert 13 av 13, men vi ser i rødt skrift at det er to som har feilet. For å håndtere feilene kan du laste ned en Excel-fil som viser informasjonen som var i importen, pluss en feilmelding, slik at det er enkelt å redigere, korrigere og importere på nytt. Når man trykker på fullfør-knappen, vil Excel-filen lastes ned, og vil bli sendt tilbake til oversiktsbildet. Her ser du et eksempel på en Excel-fil som har to som har feilet. Det du gjør her er å slette alle andre som ikke har feilet, korrigere verdiene som skal korrigeres, og importere de to på nytt. Vi håper at du liker Data Importen, og vi vil takke deg for at du er en kunde hos Visma, og at du følger oss på vår YouTube-kanal. Ha en fin dag videre!